I Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn. Amen. Fred være med dere. Og med din ånd. Kjære prester, kjære diakoner, kjære troende. I denne messen konsekrerer vi de oljene som brukes i sakramentenes tjeneste. De blir båret frem under vår bønn. De skal brukes for det troende folk, men de skal også styrke dem som bruker dem. Kjære prester og diakoner, det har i mange år vært min særskilte glede og mitt privilegium å feire oljevigselsmessen sammen med dere. Således velsigner og konsekrerer jeg i dag de oljer dere og jeg skal bruke i vår sakramentale tjeneste. Til dåp, konfirmasjon, prestevielse, om noen få dager blir diakon Trym Hellevik, i dag i aksjon, og diakon Torbjørn Holt, som nettopp har lest evangeliet. Han blir presteviet i august. Vi konsekrerer oljene til sykesalving, til konsekrasjon av alter og kirke i år, Sankta Barbara kirke på Kongsberg. Oljene uttrykker sakramentenes helliggjørende, styrkende og helbredende kraft. Jeg ber for dere i denne messen at dere som sakramentenes tjenere ikke bare skal glede dere over å kunne formidle styrke og helbred, men at deres tjeneste også styrker dere selv og bevarer dere i kjærlighet til Gud og det folk han kaller sitt. For at dere skal forbli bevisste og trofaste i deres gjerning, fornyer dere presteløftene, hvor biskopen konkluderer med de følgende ord: Herren bevare oss alle i sin kjærlighet og føre oss, både hyrder og jord, til det evige liv. Vi skal hver dag minnes at vi er kalt til prester og er i denne tjeneste for sjelenes frelse. For sjelefrelsens skyld har Gud innstiftet sakramentene og gitt dem synlige ytre tegn. Kjære troende, i mange bispedømmer er oljevigselsmessen nærmest for en intern feiring mellom biskopen og noen prester å regne. I OKB har det så lenge tilbake som jeg kan huske vært en stor deltagelse fra leg- og ordensfolk. Og jeg ser at dagen i dag ikke er en unntagelse. Det tyder på en betydelig sakramental bevissthet i hele kirkens folk. Jeg fastslår dette med stolthet. Dere er kommet til denne messen fordi den sier noe om sakramentene så tydelig som det er mulig i liturgisk språk. Dere kommer fordi dere ønsker å be for alle som mottar sakramentene, personer dere kjenner som skal døpes eller konfirmeres eller er alvorlig syke, og for dere selv. Et enda viktigere anliggende er bønnen for og sammen med deres prester. Be i takknemlighet, for de er vigslet til livslang tjeneste for dere. Om de sykes olje. Vi strever under dødens visse lodd,
Vi vet at dette liv tar ende, og på et eller annet tidspunkt blir vi alle syke. De gamle merker at kreftene avtar. Moderne medisin og sykepleie kan gjøre oss friske for en tid, eller lindre smerte. I det minste hjelpe oss til å leve med våre lidelser. Men ingen behandling, ingen legemidler kan beskytte oss mot døden. Det er da heller ikke et liv her på jorden, et evig liv her på jorden vi trakter efter, men trøst og styrke når vi står ved livets slutt. Som Gud har gitt oss som tror på ham av sin hjelp, livet igjennom, vil han gjøre det ved sykesalvingens sakrament når alvorlig sykdom rammer oss og når vi skal forlate denne verden. Vi prester utvikler en særskilt varhet her og legger alt annet til side når noen trenger sykesalvingen. Mange pårørende har fortalt at slik ebbet deres kjæres liv ut med håp og ikke med fortvilelse. Om katekumenoljen. Gud kaller menneskene til omvendelse og evig liv i Kristus. Våre voksne dåpskandidater undervises i den kristne tro og blir salvet med olje når de er rede til å motta sakramentet. Dåpsbarna mottar salvingen i tillit til at deres foreldre og faddere oppdrar dem i kirkens fellesskap og ved det eksempel deres kristne liv gir. Katekumenoljen er imidlertid også et uttrykk for Guds frelsesplan. Den er en del av kirkens beredskap for menneskene, og særlig for dem som ikke er døpt. Vi skal fortelle dem at Gud kaller dem til dåpen og til et liv som hans barn. At Gud vil frelse deres sjel. Han gir alle adgang til et liv hvor de kan næres av sakramentene og evangeliet, som skal føre til et evig liv for hans åsyn. Ja, katekumenene skal salves, så de med visdom kan fatte dybdene i din salvedes evangelium, ber vi. Den hellige krisma konsekrerer biskopen sammen med prestene. Krisma er fra eldgammel tid av medisin. Den helbreder og beskytter. Den er velluktende. Den forteller oss også at sakramentene innleder en ny fase av vårt liv i troen. Om kort tid skal kong Charles krones til konge av England og en rekke andre land og territorier. Det er en statsakt så pompøs som noe kan bli. Men han salves også til sin tjeneste som kristen monark med krisma. Dette skjer på eksempel av den gamle pakts hellige konger fra David av, og er et ydmykhetens og erkjennelsens tegn. Uten Guds hjelp og råd kan han lite formå. Det finnes en liten rest av ritualet også hos oss når kongen signes, selv om det skjer uten krisma. Den siste som ble salvet var kong Håkon den 7. i 1906. Hele Guds folk er salvet med krisma, og får således del i hans profetiske, prestelige og kongelige verdighet, som ritualet sier. For Guds åsyn skal vi stå forvandlet, skriver Paulus til korinterne,
Og til den samme kirken skriver han, «Vi skal selv forvandles og bli ham lik.» Vi er forberedt på dette ved vår dåp og konfirmasjon. Jo mer vi er bevisst i gave vi har mottatt og villet motta, beseglet med Kristus, desto mer lar vi oss forandre av Gud. Men vi forandres ikke uten bistand av vår egen gode og hellige vilje. Alt dette gir Gud oss. Han rasjonerer ikke sine gaver, og han vil at vi skal motta alt vi har behov for i den samme ånd, når vi trenger det. I Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn. Amen. Elskede brødre, vi feirer det årlige minnet om den dag da Kristus, vår Herre, gav apostlene og oss del i sitt presteembede. Vil dere, i nærvær av deres biskop og Guds hellige folk, fornye de løfter som dere en gang gav? Ja, det vil vi. Vil dere forenes mer inderlig med Herren Jesus, og likedannes med ham gjennom selvfornektelse og bekreftelse av de løfter om troskap i den hellige gjerning, som dere av kjærlighet til Kristus med glede påtok dere overfor hans kirke på ordinasjonsdagen? Ja, det vil vi. Vil dere være trofaste forvaltere av Guds mysterier i den hellige eukaristi og i de andre liturgiske handlinger? Vil dere uten å søke vinning, men av omsorg for sjelene, trofast utøve det hellige kall til å lære og til å forkynne, ved å følge Kristus, som er kirkens hode og hyrde? Ja, det vil vi. Og dere høyt elskede, be for våre prester, at Herren rikelig utøser sine gaver over dem, at de som trofaste tjenere for Kristus, vår ypperste prest, kan føre dere til ham som er frelsens kilde. Kristus er oss. Kristus er med oss. Be også for meg at jeg må være tro mot det apostoliske kall som ufortjent er blitt meg betrodd, og at jeg blant dere må bli til et levende og mer fullkomment bilde på Kristus, som er ypperste prest, den gode hyrde, lærer og alles tjener. Kristus er oss. Kristus er med oss. Gud, vår far og vår trøst, du som ved din sønn vil helbrede de syke for deres lidelser, lytt i nåde til oss som tillitsfullt bønnfaller deg. Send fra din himmel trøsteren, din hellige ånd, ned over denne olje, som du har latt det grønne tre frembringe til styrke for legeme.
La denne olje ved din velsignelse bli til vern for legeme, sjel og ånd, for alle som salves med den, så all sorg, sykdom og smerte viker bort. Herre, måtte du gjøre den til din hellige olje, vigslet for oss av deg, i vår Herres Jesu Kristi navn. Amen. Gud, ditt folks kraft og vern, du som skapte ånden og gjorde den til et tegn på styrke, velsigne i nåde denne ånden. De av din egen kraft, de blir kanskje mer som de salver med deg, så de med visdom og styrke fra deg kan fatte dybdene i din salvedes evangelium. La det modig ta på seg det kristne livs oppgave, og gjør det verdig til å være dine barn, og forglede seg med sin nye fødsel og sitt liv i din kirke. Ved Kristus vår Herre. Amen. Høyt elskede, la oss be til den allmektige Gud, vår Far, at han må velsigne og helliggjøre denne krisma. Måtte de som salves med den i det ytre, også bli salvet i sitt indre og gjort verdige til Guds frels. Gud, du som er opphav til all vekst og åndelig fremgang, ta nåde imot den takk som kirken i glede bringer deg med vår røst. I begynnelsen døde du jorden, og frem der trær forgiver, og blant dem skulle oliven tre vokse frem, for å skjenke oss sin olje til bruk i den hellige krisma. Med profetisk ånd forutså David din nåde sakramenter, og sang og gleden som skulle lyse av våre påsyn, når vi salves med denne ånden. Fordøst, da verdens skyld var blitt sonet ved syndfloden, kunngjorde du med en åndelighet, bildet på den gave som skulle komme, at fred var vendt tilbake til jorden. I de siste tider er dette blitt åpenbart gjennom synlige tegn, for ved dåpens vann utslettes alle synder, og ved samlingen med olje blir våre ansikter glade og klare. Derfor bød din tjener Moses at han først skulle rense sin bror Aron med vann, og deretter innsette ham til prest ved å utøse denne salve over ham. Enda større ære er denne salving til deg, da din sønn Jesus Kristus, vår Herre, ba om å bli døpt av Johannes i Jordans vann. Da sendte du den hellige ånd ned over ham i en dunes skikkelse, og gjennom en røst fra himmelen åpenbarte du at i ham, din enbårne sønn, var alt ditt behag. Således visste du at han var den som profeten David var i tanke, da han sang om ham, som skulle salves med gledens olje fremfor sine fremmede. Vi ber deg, Herre, at du med din velsignelse vil helliggjøre denne krisma som du har skapt, og fylle den med den hellige åndskap gjennom din salvedes makt. Etter hans hellige navn kalles Krista, og med den har du salvet dine prester og konger, profeter og martyrer. Gjør med din kraft denne krisma skapt av deg til frelsens og livets sakrament for dem som blir gjenfødt i nådens bad. Gi at de som mottar en helliggjørende salving og løses fra arvesyndens fordær,
blir din herlighetssenter og lever i renhet og uskyld til din ære. Ja, vi, salvet med kongelig, prestelig og profetisk verdighet, ved det sakrament som du har innstiftet, bli innført uforgjengelighetens legeme. Måtte denne salmen bli en frelsesbisman for dem som har gjennomført av vann og den hellige ånd, og gi dem det i